Tromsø lufthavn har en kapasitet på 1,4 millioner passasjerer i året. I dag håndterer vi 2,3 millioner. Kapasiteten sprenges dermed med over 60%. Det er derfor det er trangt om plassen for de reisende. Takket være økt fascinasjon for nordlyset. Høye fjell med spisse topper. En rik og urørt natur. Et voksende næringsliv. Yrende forskningsmiljø. Og fremoverlent universitet har destinasjonen Nord-Norge fortsatt å blomstre. For at vi skal kunne fortsette å vokse, bygger vi nå 10 000 kvadratmeter med en ny terminal. Moderne lokaler, effektiv bagasjehåndtering og funksjonelle fasiliteter tilrettelagt for fremtiden, slik at vi har nok plass til alle reisende seg i lang tid fremover.